Velkommen til Hva er prisen? Gameshowet der vi får se om store stjerner med dyre vaner fortsatt vet hva helt vanlige ting koster. Jeg har en pose her med vanlige dagligvarer. Dere har fått tavler og kritt som dere skal skrive på. De skal stå ved siden av stolene deres. Da det på tide å se objekt. Åh, shit. Lettmelk. Dette lettmelk fra ku. Veldig vanlig å drikke blant de aller fleste nordmenn. De har det på Rema, Coop, Kiwi, vanlige butikker. Dere har 10 sekunder på å gjette fra nå. Okay. Ja, det. Og da drikker man bare det i glass. Jeg kjøper jo alle melk. Jeg har melkeallergi. Jeg vet hva en havremelk koster. Ja. For fin for deg. Melk. For billig. Da kan dere legge fra dere krittene. Ja, Vegard, hva tror du det koster? 17,50. Ok, Bård? 14,90. 14,90, ja, du kaller det. 14,90. Bang! Ja. Chicago! Ja, den som er nærmest foreløpig er Vegard. For det var 17,90. Oi! Oh, yeah. Så det et kneippbrød. Oi, oi, oi. Ja. Helt vanlig å spise for 100 000 av nordmenn hver eneste dag. Hva koster et kneippbrød? 10 sekunder. Oi. 10. Stopp og skriv. Vegard, hva koster et kneippbrød? Det koster 10 kroner. 10 kroner. Bård? Det blir for dyrt. 9,90. 9,90. Det blir for billig. Kalle? 21. Jeg spiser jo ikke brød. Er du allergisk mot brød også? Ja, gluten. Ja, ikke sant. Så jeg kjøper jo brød til 50 kroner et stykke. Kneippbrød koster 7,90. Oi, oi, oi! For billig. Tenk det. Vi skal over til en videooppgave. Vi får se en video nå. Følg nøye med. Jeg skulle gjerne hatt en halvliter øl. Halvliter øl. Jeg skal ta trikken en måned. Hvor mye koster et månedskort? Hvor mye kostet det for en halvliter? Hjertelig velkommen tilbake til Hva er prisen? Ja, gutter. Månedskort, det vel et fremmedord for dere. Ja, jeg har jo noen barn som jeg prøver å oppdra fattig. Men månedskort, ja, nei. Det altså månedskort for voksen. Dere kan begynne å skrive, altså A. Halvliter øl. B. Månedskort. Ok. Halvliter øl. Ingen som drikker det. Og stans. Ja, ok. Og stopp. Hei! Og ja, for voksen. Ja, ja. Og Gud i London. Bård, er det det du har gjettet? Hæ? Er det det der du har gjettet? Ja. Ok. Vi begynner med Vegard. Jep. En øl. Øl 59,90. Jeg har aldri drukket øl, så jeg vet ikke. Jeg kan ikke. Hva drikker du? Jeg drikker pina colada, pina... En litt god chablis. Veuve Clicquot. Ja. Montaché er jeg veldig søkker for. Bård, var du gjettet på ølen? Nei, øl var vanskelig for meg, for halvliter. Det synes jeg smaker drit fra sånn vanlig glass. Så jeg har tippet 45. Ja. Oi! Fattigmanns. For det er jo litt fattigmanns øl. Kalle? Det kommer jo an på hvor man kjøper den her litt. Ja, det så jo litt sånn fattig system. Det var en brun pub. Det var en brun pub, ja. Men ok, jeg har svart 75. 75, ja. 75, ja. Jeg sier at Kalle, du tar en klar seier her, for det var 78. Og månedskortet på trikken, gutter. Ja, jeg er jo så basit. Det er gøy. Ja, det er veldig gøy. Hva sier du, Vegard? Nei, altså, jeg sier 840. Ja. Så kanskje litt lavt.
Ja, nei, jeg gikk nok i en barnefelle. Ja, det er litt høyt. 370 kroner. Mm. Ja. Kalle? 900. Ja. Den er nok din, Vegard, for prisen var 770. Oi! Det betyr at det er uavgjort, og som en tiebreaker så skal dere få gjette hva premien koster. Og premien er 2 kilo iskalde frosne reker fra rekeleverandøren First Price. Ja. 2 kilo, ja. First Price, 250 kroner. Mål? 89. Kalle? 95. Kalle, du vinner. Nei. 99 kroner. 250, alt. Du er den... Takk for at du har sett på. Vil du se mer av den dyrehagen her? Whoop, whoop, whoop. Ja, så gikk deg en cola og sleng deg ned på sofaen og få med deg Ylvis på Holmen med Kalle og Magnus. Klikk her, subscribe, like, comment below, YouTube der. Dplay her. Dyrehagen! YouTube her, ikke sant?